de er veldig heldige her, fordi at egentlig så var det bare vi i TEF-teamet som skulle hit i dag. Og så så jeg menyen, og da tenker jeg at det er veldig fint at vi har to lokale her, for hvis ikke så hadde vi hatt et alvorlig problem med forstå hva vi skulle bestille. Det er sånn supermann-drakt da. Men der er jeg en mørtegrille. Skyggerille. Selfie, selfie. Ja, nå har vi altså teamet her på Tabor. Det er natte. European mango is very good. The Injera is much better. Bible. Can you read this? Lisa, የእግዚአብሔር ምክር ግን ለዘላለም ይኖራል. Jeg har ikke noen regler for hvor langt man kan løpe, for å si det sånn. Da skal vi klippe oss. For rundt 6 kroner. Da her har vi selveste frisøren, ja, han går foran her. Men jeg tror han nok aldri har klippet en hviting før, så det blir jo spennende. Du kan ikke engelsk! See, here is my brothers and sisters. I don't believe this. What? Dette er helt sprøtt. Dette er helt sprøtt. Dette er hashtag Total Loco. I går så skulle jeg og Jonathan kjøpe billetter til Addis. Og han som var foran oss i kø, han tok de 5 siste plassene, så det betyr at det ikke var mer plass til oss. På den fine bussen. På den fine bussen, derfor måtte han den mest lokale bussen. Ja. Og her er det helt overfullt med folk. Ja. Klokka er 6, og vi har sittet på bussen i 5 minutter, og Yngvild kjører rett på med evangeliseringen. Det er helt unge. Hjertet ditt. In my heart. Misjonering pågår, det kan forandre livet. I dag er langfredag, og vi besøker en ortodoks kirke, og her står alle og bøyer seg ned og prøver å be til Gud. Klokka er 2 på natta, og vi er bare ferdige med første del av denne nattgudstjenesten, så nå kjører vi på med del 2. Nå skal dere få bli kjent med Ibrahim. ሰባተኛ ክፍል እየተማርኩ በ13 አመቴ አንድ ክርስቲያን ጓደኛ ነበርኝ ከጥሮ በሌላ ቀን ስመጣ የኢየሱስን ፊልም ልጅ ጋር ወደ ቸርች ከዛን በኋላ ብዙ አይነት ችግሮች ነበሩ ከቤተሰብ ጋር በክርስትና ምክንያት አለመስማማት ነበሩ ሚሽነሪዎች ከኤንለም መጡ የትምርት ድል እዚህ አዋሳ መጥቼ እንድማር ከዛ ቲዮሎጂ 3 አመት በሚሲዮሎጂ ተማርኩ አሁን ደግሞ በእንደ ሚሽነሪ እየሰራው ነው ከነ ሃይነስ ለሃት መስጥሪት ወርስ ሳብክሪም ኦኬ ኢግሚል ኖ አይኒ አና ኢግቪል ነ ኢና ረን ያ ዳ አረ ነ ሶን ዳ ቡርታ ናይ አክራት ስፒስት ሃር ወደን አር ረት ዳ ቡርታ ማር ቡታ ኦ ኦ ደ ሃር አልሶ ፉልን ስም አፕ ኦ ፍራያ ሾኮላደን